lytter til Meyer Haugens topplederpodcast med Siv Jensen og Petter Meyer. Podcasten hvor du blir enda bedre kjent med norske toppledere. For det første så er jeg en veldig direkte person, og transparent og genuin. Jeg tror på det. Jeg tror å være ekte og ærlig, og fremstå som den jeg er. Og så tror jeg at det gjør at jeg også tiltrekker meg folk som får energi av å være sammen med meg. Ja, mitt navn Petter Meyer, og jeg partner i rekrutteringsselskapet Meyer Haugen. Og med meg i studio har jeg Siv Jensen. Velkommen til deg. Tusen takk. Men det er ikke bare oss som skal være i studio i dag. Vi har en kjempespennende gjest, og du har jo tradisjon for å presentere gjestene våre, Siv. Ja, og i dag så har vi fått besøk av Eskil Larsen, som er CEO i Firesafe. Velkommen til oss. Tusen takk for det. Og du, vi har gledet oss til å møte deg av mange grunner. For det første har du en spennende type, gjort mye interessant. Og så skal vi ha et tema i dag som vi ikke har hatt opp før, og det er: hvordan er det å være toppleder når eierne dine er et PE-selskap, eller private equity-selskap? Mm. Så det skal vi bore litt mer i. Mm-hmm. Men, hva er det vi lurer på her? Jeg kanskje begynne med å få høre litt om Firesafe. Hva er Firesafe? Hva driver dere med? Ja, Firesafe er et veldig spennende selskap, som kanskje så mange ikke har hørt om. Og det finnes jo veldig mange sånne type selskaper i Norge, som er tjenesteselskaper til andre bedrifter, altså B2B services, som vi kaller det. Og Firesafe, som det ligger i navnet, så driver vi da med brandsikring. Og det som er ekstra gøy med det, det er jo at det også er veldig samfunnsnyttig formål, og noe som alle vi 1000 ansatte som jobber der, bokstavlig talt, brenner veldig for å gå på jobben og utføre hver dag. Ja. Brenner for å gå på jobben, ja. Ja. Brenner for at det ikke skal brenne andre steder, sier jeg. Ja, ja. Ja, det er et godt utgangspunkt. Men du har en ganske interessant bakgrunn. Du har jobbet, dra oss litt an denne bakgrunnen din, for det er noe av poenget, at du har jobbet med veldig mye forskjellige bransjer. Ja, i min yrkesaktive karriere, som begynte i 2001, så har jeg var først innom Orkla. Der ble jeg rekruttert til det som den gang var dette management trainee-programmet under Jens B. Heyerdahl i Orkla. Så, og det har nok preget resten av karrieren min, tror jeg. Det jeg opplevde der, og det jeg fikk erfare der, og det jeg møtte der, og det jeg lærte der. Og på den tiden så var Orkla, det var jo et slags investeringsselskap som investerte i mange ulike sektorer, i media og i industri og i merkevarer. I dag så kjenner vi Orkla best som eier av ting som står på frokostbordet, men da var det også veldig mye annet. Mm. Og den filosofien som Jens Berdal hadde med å være en toppleder som brukte muligheter til å investere og bygge, det inspirerte veldig, og det er nok det som har ligget i bakhodet hele veien videre. Så, og med utgangspunkt i Orkla, så fikk jeg lov til å dra til INSEAD og ta en MBA. Så etter å ha vært tilbake i Orkla, så gikk jeg videre til Ferd og Johan Andresen og jobbet der. Og det var også veldig mye samme verdier og samme kultur og samme filosofi rundt det å jobbe aktivt og opportunistisk med å skape muligheter og konsolidere industrier og bygge selskaper. Og så fikk jeg anledning til å gå mer operativt inn og ta topplederstillingen selv, og det var nok der jeg virkelig kjente at jeg hørte hjemme. Og det har jeg gjort de siste 10-12 årene, og da har jeg da fortsatt med det sporet å ha finansielle eiere og private equity eiere i topplederstillinger i ulike bransjer. Spennende, og det er noe av temaet her da. Men hvis du da skal være litt mer konkret med Firesafe, hva er det produkter og kunder dere har? Hvem er det typiske oppdraget dere driver med? Ja, for det første så er vi i 4 land. Vi er i Finland, Danmark, Sverige og Norge. Og så jobber vi med alt. Vi jobber med hele fra consulting-virksomhet, utvikle brandkonsepter på nybygg, til å faktisk være ute og fysisk hull i nye bygg når man bygger opp, enten om det er store næringsbygg, eller om det er industrielle bygg, eller om det er boligbygg, så må de følge brandkonseptene og sørge for at brandene ikke sprer seg.
og da må hull tettes, så den jobben gjør vi. Og så installerer vi slukkeanlegg og brannvarslingsanlegg. Og så er vi ute og jobber med kontroll og vedlikehold av eksisterende bygg og slukkeanlegg og brannvarslingsanlegg når byggene står oppe. Så det hele verdikjeden innenfor brannsikring. Ja. Det du har fortalt i hvert fall tidligere at det et ganske sånn ukonsolidert marked. Mm. Så markedslederne sitter liksom på kanskje 10-15-20%, mm. og så det et vel av aktører der. Ja. Det litt interessant, for her det jo mye Blue Ocean. Ja. Ja, og det dette jeg synes veldig, veldig spennende å jobbe med, og det jo der ofte også den linken inn til private equity kommer, fordi private equity og den type eiere, de bruker veldig mye energi og krefter og flinke folk på å lete etter denne type situasjoner, som kanskje litt ukjente, og hvor man da finner bransjer, som du sier, som ukonsolidert, og hvor det ikke har vært den type sammenslåinger som man finner i veldig mange andre bransjer, og brannsikring en sånn type bransje. Og så Firesafe nok sannsynligvis den ledende aktøren i Europa, tror jeg, men vi jo fortsatt relativt små, og som du sier så har vi en veldig liten markedsandel i hvert marked. Så her det veldig mange spennende muligheter fremover, både for organisk vekst, men også for å kunne kjøpe opp mindre selskaper og innlemme de på vår plattform. Men Firesafe var jo, fra oppstarten og egentlig ganske lenge, så var det jo en type familiebedrift. Mm. Hvordan kom det da til at man begynte å utvide eller endre på eierskap og fikk altså, noe så egentlig litt hårete som et PE-fond som nok var en helt annen tilnærming til forretningsmodellen enn kanskje den tradisjonelle gründeren har, eller hadde? Ja, det et kjempespennende spørsmål. Og det jo da, dette her var Ammel-familien, som også, jeg hadde ikke hørt om det før, men det jo en industrieierfamilie, norsk familie, som eier forskjellige virksomheter, blant annet Protan, som en takproduksjonsselskap, og opprinnelig så var Firesafe var en liten avdeling i Protan. Og så var det da Morten Ammelen, som nå 61 år gammel, som for cirka 20 år siden, som tok Firesafe-avdelingen ut av Protan, og så tok han 100% eierskap til det, kjøpte ut søsknene sine, og så har han da vært eneier og administrerende direktør i dette selskapet i nesten 20 år, og gjort en fantastisk jobb. Og så kom han til den erkjennelsen nå, at både som følge av alder, men også litt sånn som følge av at han opplevde at han hadde tatt ut det potensialet han hadde i forhold til å utvikle selskapet, så sto han overfor et valg, og det var enten å flytte seg selv opp som styreformann, og begynne å bygge en struktur, eller å ta inn en profesjonell eier som kunne gjøre dette sammen. Og så gjorde han, jeg synes han gjorde veldig gode vurderinger rundt det, han vurderte at det var vanskelig å tiltrekke seg sterke nok team og ressurser, og også få nok både ressurser i styret, men også i ledelsen, hvis han skulle eie det underplan selv, så han valgte da å ta inn en PE-aktør. Og da valgte han FSN, som jeg mener nå det beste private equity-miljøet vi har i Norge. Og så da, det var et valg han tok, og fikk da en veldig, veldig sterk eier. Han ga fra seg kontrollen, så nå eier han da mellom 35 og 40%, og så sitter han som styremedlem, og det klart at det et enormt steg for han å ta. Og så får de, og med en gang de hadde gjort den transaksjonen, så tok de kontakt med meg, og spurte om jeg kunne komme inn som ny konsernsjef, og det hadde jeg da veldig lyst til. Det var en veldig god match i forhold til min bakgrunn, og så har vi da jobbet med å bygge management og bygge strukturer, og Morten har jo vært en aktiv eier, men den overgangen for hele organisasjonen har vært kjempestor. Ja, hvorfor det? Hva det som har vært krevende? Da jeg kom inn, så overtok jeg 36 direkte rapporterende. Så Morten, han hadde jo da, i og med at han hadde levet dette selv så lenge, så hadde han jo detaljkunnskap og detaljkontroll på alt. Og de ansatte følte nok at dette var et familieselskap, på godt og vondt. De følte en veldig trygghet til han. Og så var det jo masse frustrasjon også, fordi at han tok jo alle beslutninger, han bestemte, og han visste hvordan ting skulle være. Og så transformerer vi dette i løpet av ekstremt kort tid,
til med profesjonell governance-struktur, profesjonelle eiere, profesjonell ledelse, med en ny konsernsjef som meg, som ikke kan bransjen fra før, som skal sette en ny strategisk retning og implementere masse nye tiltak for å løfte selskapet til et helt nytt nivå. Og det en stor utfordring for hele organisasjonen. Ja, det skjønner jeg. Men når du da har vært liksom 100% eier og hatt, som du sier, tallkontroll på alt, og så slipper du tømmene, så får du egentlig nye sjefer, ny majoritetseier. Hvordan har det vært for han da? Ja, nei, jeg tror, og det tror jeg alle kan tenke seg, hvor tøft det og det der å ha vært den som bestemmer alt, og så plutselig så får du ikke lov til å bestemme alt. Og så har han jo gjort det valget helt bevisst selv. Han kunne solgt seg helt ut. Så jeg tror han kan synes det litt spennende. Han synes det gøy. Det en ny fase. En ny fase i livet for han, hvor han får helt andre perspektiver, og får jo også masse frihet og får anledning til å gjøre andre ting. Men innimellom så kjenner jeg jo på at han synes det frustrerende. Og så det samtidig veldig viktig for meg å fortsette å bruke han som coach og som ressursperson og som rådgiver, fordi han sitter inne med enormt mye kunnskap. Så jeg tror vi har klart å få det til på en veldig, veldig god måte, og jeg imponert over han også, på måten han har håndtert det. Men du, det sannhet eller myte at PE-fondene kyniske eiere som går raskt inn og raskt ut og skal gjøre en stor profitt, og så ja... det sannhet, eller det myte? Altså, det å være kynisk eier som skal fort inn og fort ut, det jo ikke nødvendigvis negativt. Forutsatt at du oppfører deg ordentlig, og har ryggrad, og gjør det som rett. Og det på samme måte som alle andre eiere, for eksempel på børsen. Alle som investerer, nå har det vært mye snakk om private investorer på Oslo Børs i det siste. og det jo, alle som investerer gjør jo det for å få en avkastning. Mm-hmm. Og private equity-selskap, grunnen til at de har oppstått, og grunnen til at den industrien har blitt så stor, det jo at det finnes så mye kapital i verden som skal forvaltes, som skal plasseres. Og kapitalen som ligger bak FSN, og de fleste andre private equity-selskaper, det våre pensjonspenger. Så dine pensjonspenger, det du skal leve av når du blir pensjonist, det forvaltes av private equity-selskapene. Så deres plikt, det å sørge for at det positiv avkastning på den kapitalen. Da får sykepleierne i Australia, og industriarbeiderne i England, og politikerne i Norge, pensjonen sin. Det vi helt avhengig av, og det den jobben de gjør. Og så kan man kalle det for kynisme, og man kan kalle det for å gjøre korte klipp. Men jeg mener at det ikke noen motsetninger her. Dette her en jobb og en rolle, og en veldig viktig rolle. Og så kan du si at hvis jeg gjør det ekstremt bra, og dobler verdien på Firesafe, og klarer å ta ut veldig mange muligheter i løpet av veldig kort tid, og de ser at det beste de kan gjøre for å skape avkastning er å få en ny eier inn veldig, veldig fort, så kan det godt hende de gjør det. Men det kan også godt hende at de sitter som eier i 5, 6, 7 år, fordi at de ser at det største verdiskapningspotensialet, det å fortsette å være eiere, og de ser at de kan tilføre verdi sammen med oss i ledelsen, og vi ser at det så mye mer å ta av. Og så har de en deadline, og det fordi at pensjonsfondene, de har inngått en kontrakt med private equity-selskapene om at de skal ha tilbake pengene. Så FSN har disse pengene til låns en periode, så de må selge. Og det jo noe av det jeg også synes spennende, og det gjør at vi i løpet av en relativt korttidsperiode, så skal det skje veldig, veldig mye. Og det gjør at dette ligner jo mer på toppidrett enn en annen type jobb, hvor du kanskje har en mer uendelig tidshorisont. Forklarte det der ganske bra, synes jeg. Jeg synes det var veldig spennende, for jeg har jo vært borte, vi har jo rekruttert ganske mye for PE-selskaper opp igjennom, men jeg synes du har en veldig pedagogisk evne til å forklare det, så til og med de som ikke aner hva PE eller private equity er, skjønner på en god måte. Du sier at det langsiktige eiere i disse pensjonsfondene, og så må jo de da avhenge av å gjøre kortsiktige investeringer i mange etter hverandre. Må du passe deg så at ikke du roter til det fine resonemanget som Eskil hadde da? Ikke prate mer om det. Men du, skal vi prate litt om dette her med selv det å være
jeg har lyst til å høre litt mer dette med Eida, for du sier at det mye fordeler med det, men hva ulempene med å være PR-eid? Ja, altså, jeg tenker at som toppleder, så har man jo veldig lyst til å være i en organisasjon lenge, fordi at når man skal bygge en sterk bedriftskultur, man skal bygge et sterkt lag, man skal bygge et sterkt team, så tar det tid. Det tar tid. Det er ikke noe du klarer i løpet av 3 måneder eller 6 måneder. Man begynner på veldig mange gode initiativer, og så er man avhengig av å få lov til å operere over ganske mange måneder og år for å virkelig få uttellingene. Og det ser man jo gang på gang overalt. Og så er det jo, når man da sitter i en sånn type med en eier som har en kort horisont, så er det også en utålmodighet som gjør at du er nødt til også å levere finansielle resultater umiddelbart. Så du må jobbe med å levere tall hele tiden, og så må man også jobbe med å levere langsiktig verdi og gjøre alt rett. Det er nulltoleranse for å gjøre uredelige ting, eller feil ting, eller omgå regler. Altså, alt skal gjøres etter boka, og så skal man i tillegg prestere bedre enn alle andre. Så det er et enormt høye krav. Så i den grad det er en ulempe, så er jo det en ulempe. Men jeg ser jo egentlig på dette som en fordel. Fordi at du, med det presset, så kommer det også masse ressurser. PE-selskapene, de sitter med erfaringer fra veldig mange andre selskaper, og de rekrutterer også selv veldig gode mennesker inn til sine eiermiljøer. De er populære arbeidsgivere, sånn at man får sparringspartnere hos eierne, som også er ekstremt stimulerende. Men det er høye krav, og det er ikke noe rom for å ikke levere. Når jeg prater med folk som er eid av PE-selskaper, så sier de veldig mye av de positive tingene du sier, men noe de trekker frem er at de er jo litt mer kortsiktige enn man skulle tro, nettopp at man kan investere en del, og så vil de gjerne ha avkastning ganske raskt. Mens det kan minne litt om børsnoterte selskaper som tenker sånn kvartalsrapportering, du skal alltid komme med positive tall, selv om du vet at du må ta noen koster, altså cost of doing business, og at man da kanskje har litt kort tidshorisont, og at det kan påvirke det som er viktig kontra det som er riktig, da. Ja. Ja. Det går litt tilbake til det der at du som det ønske om å få lov til å bygge organisasjonen og ha en lang horisont og ha en ro bak, sånn at du får lov til å gjøre det du vil selv. Ja. Den har du ikke. Nei. Men så kan du si at den tror jeg ikke du finner så mange selskaper lenger heller. Altså, for at det er jo blitt profesjonalisert governance og oppfølging. Kanskje jobber man for en ren 100% privat eier, da, så tror jeg, så kan du på mange måter oppleve at du har en veldig lang tidshorisont, og at du har evigheten som perspektiv. Men da er du jo også prisgitt en enkelt person. Så i PE-miljøene, så jeg opplever også at de miljøene har jo også utviklet seg veldig over de siste årene, og blitt flinkere til å være profesjonelle eiere, og også være strukturert i sin oppfølging, og sørge for at ikke man tar beslutninger basert på enkeltpersoners kjemi med topplederen, for eksempel. Så jeg... Den kortsiktigheten, den kan være en utfordring når man skifter eier. Ja, det har jeg også opplevd. Det der med når man har gjort det bra i et selskap som er PE-eid, og så blir man solgt, og så kommer det en ny eier inn. Og den fasen, den er tøff, og den er krevende. Og noen ganger så tror jeg så sitter det, og så stemmer kjemien, og så stemmer strategien. Og noen ganger så vil den nye eieren noe annet enn det man selv som CEO har som perspektiv og filosofi og strategi, og da er det, tror jeg, det er lurt å gjøre kort prosess. Og da mister man jo litt den kontinuiteten og muligheten til å bygge, kan du si, livsverket sitt da, i anførselstegn. Og det må man være forberedt på som toppleder når man går inn i en sånn type eierskap. Ja. Du, nå må vi snakke litt om ledelse. Ja, det er jeg helt enig. Ja. Så
Vil du, eller skal jeg? Nei, men jeg, siden, jeg stiller bare første spørsmål da, for at nå har vi jo blitt litt bedre kjent med deg, hørt litt om bakgrunnen din, at du har vært i forskjellige bransjer og næringer, og da er det sånn, kunne du ledet hva som helst, tror du? Ja, jeg mener at at man som leder, så utvikler man jo et liksom skillset, kaller det da, et sett av evner og egenskaper over tid. Og ingen ledere kan alt. Og i løpet av et liv, altså nå er jeg 46 år, så har jeg rukket å lære ganske mye, men det er også veldig mye jeg ikke kan. Jeg mener at jeg har rukket å lære mye om ledelse i av selskaper som er desentraliserte og finansielt eid. Og så er det mange bransjer jeg ikke har jobbet med og i. Og det er klart det er mye, mye lettere for meg å gå inn i topplederjobber i bransjer som jeg kan, eller som jeg har vært borte i, eller som har likestrekk med det jeg har gjort før, enn å gå inn noe helt nytt. Så jeg tror ikke jeg vil, jeg tror ikke jeg ville valgt nå å gå inn som toppleder i veldig tunge teknologibedrifter eller oljeindustri for eksempel, eller bransjer som jeg ikke har noe kjennskap til. Da måtte det vært et eller annet helt spesielt. Kunne du blitt NAV-direktør da? Ja, det har jeg faktisk tenkt på, om hvordan det hadde vært, og ikke akkurat NAV-direktør, men det å gå inn i offentlig. Mm. Jeg hadde lenge, moren min er sykepleier, og så er faren min tannlege. Og da jeg var vokst opp på Mysen i Østfold, så satt vi rundt middagsbordene, og så var det alltid liksom veldig mye frustrasjon rundt drift av, ja, av helsevesenet. Mm. Og pappa var også veldig aktiv lokalpolitiker, så det var veldig mye diskusjon, og det der trigget noe i meg, så jeg alltid liksom tenkte at det der, å lede sykehus, det skal jeg selv meg bevise at jeg klarer. Så, og det var noe av grunnen til at jeg før jeg var i Pfizer nå, så gikk jeg inn i et litt oppstartsselskap som heter C-Medical, som driver med privat helse, og som skulle jobbe opp tjenester innenfor urologi og gynekologi. Og det var ekstremt vanskelig, faktisk. Det er vanskelig teknologi, og det er også tøft å jobbe med den type profesjoner og den type kulturer. Så det var helt klart, da merket jeg virkelig hvor vanskelig det er når du går inn i noe som er helt annerledes enn det du har jobbet med før. Du, hvis vi da ser på dette med toppledelse, for dette er en toppledepodcast, når du skal knytte folk rundt deg da, vi sier ofte at det er kanskje den viktigste evnen en toppleder har, er å få tillit av flinke folk rundt seg. Hvordan jobber du med det? Hvordan gjør man å få tillit? Ja, eller hva slags type folk er du ser etter? Hva er viktig for deg når du skal få tak i folk? Ja, altså, for det første så er jeg en veldig direkte person, og transparent og genuin. Jeg tror på det. Jeg tror å være ekte og ærlig, og fremstå som den jeg er. Og så tror jeg at det gjør at jeg også tiltrekker meg folk som får energi av å være sammen med meg. Mm. Og det fungerer bra. Og så er det da sånn at når man rekrutterer, så har man den luksusen at man kan selektere og kan få lov til å velge mellom gode kandidater. Og da er det selvfølgelig dette med at du har kompetansen på det oppdraget vi skal løse. Men også der så er jeg pragmatisk i forhold til bransjeerfaring. Men jeg er jo veldig opptatt av at du tikker på mange av punktene, sånn at man kan hoppe rett inn og begynne å skape verdi raskt. Det er vi helt avhengig av. Og så når da folk er ombord og er en del av teamet, enten om de var der fra før, eller om de blir en del av teamet etter at vi har rekruttert dem, så er jeg opptatt av å fokusere på saken. Jeg fokuserer på det vi skal gjøre, og det vi skal realisere. Så for eksempel nå da, i Pfizer, så vi går ekstremt analytisk til verks. Vi analyserer situasjonen, vi setter strategien, vi skaper strukturene, og så prioriterer vi tiltakene.
Og så forventer vi at folk tar ansvar, og vi er veldig tydelige på accountability, hvem som har ansvar for hva, og så må man levere. Og så i det så skal vi også ha det gøy, og så skal vi bygge laget, og så skal vi hjelpe hverandre. Og det er det jeg fokuserer på. Og da forutsetter jeg at folk er der for å bidra, og det stemmer stort sett. Høres ut som en kul sjef, du. Ja, men du, dette skal vi bore litt mer i, Sibbe. Nå skal vi gå over litt i personlighet. Ja. Vi har da noen punkter som forskning viser at er du toppleder, så er det ganske sannsynlig at du har mye av disse punktene. Men ikke nødvendigvis alle. Så vi kommer til å gå litt igjennom de, og så kan du svare ja eller nei med en gang, og så skal vi nyansere det etterpå. Og så er det da Siv som skal ta rollen som analytiker. Er du klar? Jeg er klar. Har du stresstoleranse? Ja. Høyt energinivå? Ja. Har du selvtillit? Ja. Påvirkningskraft på andre mennesker rundt deg? Ja. Er du resultatfokusert? Ja. Overbevisende? Ja. Hensynsfull? Ja. Besluttsom? Ja. Optimistisk? Ja. Ja. Det var mye ja her, Siv, men kjenner jeg deg litt, så har du noen borrepunkter? Ja, det var altså, veldig tydelig og raske svar, med unntak av to. Du, jeg la merke til at du nølte og tenkte deg om når du fikk spørsmål om du var hensynsfull. Mm. Hvorfor det? Nei, fordi at når jeg blir engasjert og ser målet tydelig foran meg, og forventer at alle er med og bidrar og gir gass, så kan jeg nok kanskje oppleves som mindre hensynsfull i perioder. Men så tror jeg også at jeg har mye empati, og jeg bryr meg om folk, og jeg liker å få med alle. Sånn at det var derfor jeg dro på det. Det var en god forklaring. Og så var det en litt mindre, men dog en nøling på om du var optimistisk. Ja, ja. Nei, og det er jo fordi at jeg leter jo hele tiden etter hva som kan gå galt. Mm. Sånn at så jeg er jo litt jeg er jo bekymret i så måte hele tiden for alt som kan gå galt. Og så samtidig så tenker jeg jo at bare jeg finner problemet, så løser jeg det. Så sånn sett så er jeg optimistisk, men jeg er hele tiden bekymret for at det er noe jeg ikke ser. Ja. Du, dette her er jo interessant da. Men hva, hvis vi da, for det er jo ganske sånn bold statement å si at jeg må finne problemer, men jeg kan løse nærmest alle problemer. Hvilke problemer synes du er de vanskeligste å løse i en bedrift da? Det er altså vi er jo hele tiden avhengig av tillit, og når de gangene, og jeg sier når for det skjer alltid, at tilliten mellom i enkelte steder svikter, så er det det tyngste å jobbe med. Men hva gjør du da? Når, altså, dette skjer jo på alle arbeidsplasser på et eller annet tidspunkt, at det oppstår en personalsituasjon, vanskelige ting hvor du må sette deg ned og ta den liksom, tunge, litt vanskelige samtalen. Mm. Hvordan synes du det er? Det er jo det som er litt deilig med toppleder, da, det er at man har jo ikke så mange av de samtalen nedover, fordi at de fleste av de du jobber med er rasjonelle, og de er flinke, og de er rekrutterte med de forutsetningene at de er på et høyt nivå. Og hvis ting ikke funker da, så er det veldig rasjonelle samtaler på å avvikle. Enten så løser man det, eller så avvikler man, og så er man ferdig. Altså jeg er veldig ydmyk, fordi at jeg slipper jo unna veldig mange av de tunge personalsituasjonene som jeg tror mange, for eksempel i helsevesenet, eller i det offentlige, er nødt til å håndtere hele tiden, fordi du har ikke den luksusen som jeg har, at jeg kan avvikle og gå videre. Det er det ene. Men den jeg har, det er jo at jeg har den oppover. Så jeg må jo hele tiden også bygge den tilliten og sørge for at den er der hele tiden opp mot styret. Mm. Og alle styremedlemmene, tidligere eier, nåværende eier, private equity. Og der, man har jo ikke de tunge samtalene, men man må hele tiden sørge for at man er i forkant, og at man er transparent, og at man deler riktig informasjon. Og det krever mye. Men hva gjør du da? Altså, jeg tipper at du jobber ganske mye. Og så har du
Mens, ikke sant, du jobber i et veldig profesjonelt system, ut fra hvordan du har beskrevet dette, så er du ja, ganske fremme i skoene hele tiden, full fart, mye å ta tak i. Mm. Hvordan ventilerer du, eller avreagerer du? Hva gjør du når du ikke er på jobb? Ja. Jeg har også et ekstremt høyt aktivitetsnivå når jeg ikke er på jobb. Så jeg har 3 barn, på 16, 14 og 13. Vi har en hund, en flott kone, som også jobber som toppleder. Og så er vi veldig glad i å seile, og vi er veldig glad i å gå på ski, og jeg er glad i å trene. Mange venner. Så jeg avreagerer og kobler av ved å ha høyt tempo hele tiden. Ja, så du er ikke sånn der Netflix-sliter? Nei, innimellom så har vi sånne serier da, som vi må se, og da er det gjerne en episode liksom, sånn rett for leggetid. Men det blir ikke noe særlig mer TV enn det. Du, Siri, jeg synes dette har vært en veldig fin podcast. Jeg tenkte vi skulle gå litt inn for landing her nå. Ja. Eskil, jeg må si at jeg har fått et bedre innblikk i hvordan det er å være toppleder med et PS-selskap som eiere. Høres som veldig positivt, men det kan også ikke være noen utfordringer. Og så må jeg si at dere gjør en viktig samfunnsviktig jobb da, rundt det å brannsikre folk, for det er jo heldigvis ikke så mange som dør i brann i Norge, og dere har jo sikkert en god fortjeneste av det. Eller, ikke god fortjeneste av det, og det har dere sikkert også, men det er dere som er årsak til at det er mye sikkerhet. Ja. Det var det jeg tenkte å si. Så jeg synes jeg bare lykke til videre i den viktige jobben, og så heier vi på dere, ikke sant, Siv? Definitivt. Jeg synes dette var artig. Jeg ble veldig mye bedre kjent med både deg og det selskapet du leder, og tenker at de er i gode hender. Tusen takk for hyggelig samtale, og for at jeg ble invitert. Ja, lykke til. Du har lyttet til rekrutteringsselskapet Meyer Haugens topplederpodcast. Vi produserer også rekrutteringsrådet og stillingspodcaster. Har du forslag til gjester eller tema vi bør snakke om, gå inn på vår Facebook-side Meyer Haugen.